Fredriks julekjøkken. Jeg har med meg kjøkkensjef fra Frisebrygga Mat og Vin, Anders Johan Pedersen. Du kan det meste innen julemat. Nå skal vi ha en ganske så vanlig julerett, nemlig lutefisk. Og der, hvordan oppstår en lutefisk? Nei, lutefisken oppstår, sier de, at det var et lynnedslag i en tørrfisklag for mange, mange hundre år siden. Og der ble det dekt med aske. Kom regnevær, ble dekt med aske. Og så måtte de skylle av asken. Og sånn oppstod lutefisk. For det altså alkalisk. Lut. Så det en lang prosess. Men du trenger ikke å være doktorstipendiat i kjemi for å lage lutefisk. Du kan få det i fiskedisken. Det kan du. Det greit, for ellers ville det tatt 20 dager hvis du har tid til det. Men du må gjøre litt. Du kan ikke bare få den i disken og slenge den jammen. Du må gjøre litt forarbeid der. Nei, ja. Du må salte den litt for å få den litt fastere. Det viktig. Ja. Da bare salte man godt med salt. Sånn. Og så dekker man det til med folie, ja. Og lar det stå kaldt, cirka en halvtime. Da gjør vi det. Thank you. Da har lutefisken stått i en god halvtime. I kjøla, og få trekke inn saltet. Hva gjør vi nå? Da har vi opp i en ildfast form. Det gjør man sånn. Skal vi ha noe folie over nå også, eller? Ja, men ja. Først skal vi salte og peppre litt. Igjen? Igjen. Det så mye væske som blir trekt opp her, så det gjør ingenting. Nei. Sånn. Pepper er valgfritt, men litt grann purk. Ja, sånn. Og med folie. Så litt folie. Så skal vi ha det en halvtime til... Ja, 25-35 minutter. Men man ville sjekke det etter 25 minutter. Ja. Og nå er disse stykkene veldig store. 200 grader. 200 grader, ja. Det lukter kjempegodt. Skal vi se, Anders. Da tror jeg lutefisken har fått sine tilmålte... Ja. Tilmålte minutter. Da kan vi ta... Ja. Det var store stykker, så vi måtte ha det litt lengre enn 25 minutter i alle fall. Ja, 40 minutter måtte vi beregne. 40-45 minutter på denne her. Solide stykker. Da kan ikke du legge opp, du som er god til sånt. Så starter vi med erte... Mosen. Artemos-stuingen, yeah. Vi kalte den. Sånn, Da var jeg godt med erter. Så igjen til kameramannen. Siden jeg er på jobb, så er akvitten satt bort. Ja. Dessverre. Det er sverre. Sett den bare her, du. Og så var det fisken. Kan man bruke en gaffel. La væsken renne litt av seg. Sånn. Se hvor løs. Oi. Det er ikke så fast i fisken. Nei, den er litt løsere. Sånn kan skje. Ja. Da kan man legge den, gjemme den forsiktig under sånn. Ja. Det var den. Jeg tar form her, så tar du og legger opp ekken der. Så
Da er det godt og sprøtt bacon med sky på toppen. Høy mat er gøy mat. Det her tror jeg blir veldig, veldig bra. Ja, det lukter veldig godt. Og heller ikke, altså hva gjelder tid og sånn i julestria, så man setter inn fisken, og så lager tilbøret, ja. Så er det jo fort gjort på en drøy time. Mm. Så kan man tilse andre garnityrer. Ja. Hvit saus, liker noen, sennep, sirup, brunost, trenger ikke det, synes jeg. Gode poteter til. Ringerikspoteter. Kjempebra. Mm. Velbekomme.